Ok, normal delte ut en gigantisk pose. Og så gjorde jeg en video med den, som jeg la ut, men den er ikke offentlig. Men så tenkte jeg at hvis jeg får en pose til, da kan jeg lage en sovepose. Så dette er da videoen om hvordan jeg lagde en sovepose av gigantposen til normal. Enjoy! En helt normal pose.